Gratulerer med kjøpet av de nye Segway PT. Segway PT består av banebrytende teknologi, men ikke magi. Akkurat som når du kjører bil, sykler og går, følger det med potensielle farer. Takket være Segway PT sitt unike, selvbalanserende system, er den så enkel å bruke at man kanskje ikke forstår hvilke potensielle farer som kan følge med bruken av kjøretøyet. Akkurat som til vanlig kan det hende du sklir, snubler eller faller over. Før du bruker din Segway PT for første gang, vær sikker på at din Segway PT er montert og innstilt på riktig vis, og lad batteriene på Segway PT i 12 timer. Feil bruk av en Segway PT kan resultere i alvorlig skade, både for deg og for andre rundt deg. Når du kjører en Segway PT, sørg for å ha på deg hjelm som sitter godt, festet med hakestropp. Bruk en godkjent sykkel- eller skateboardhjelm som gir beskyttelse for baksiden av hodet ditt. Unngå hindringer og glatte overflater som kan resultere i balansetap og fall. Ta hensyn til alle advarsler og alarmer som kan bli sendt fra din Segway PT. Dette indikerer nemlig utrygge kjøreforhold. Du må lære deg sikkerhetsvarsler som er beskrevet i denne videoen, og hvordan du skal respondere på disse på riktig måte. Segway PT er utstyrt med flere sikkerhetsvarsler. Det er viktig å forstå disse varslene før du for første gang kjører en Segway PT. Når du nærmer deg den maksimale tillatte hastigheten for en gitt situasjon, vil Segway PT automatisk presse styrearmen tilbake for å bremse deg ned. Dette kalles fartsbegrenseren. Segway PT sin fartsbegrenser advarer deg om at du kjører for fort. Når fartsbegrenseren skyver styrearmen tilbake, må du ikke lenger lene deg fremover. Sørg alltid for å ha litt avstand mellom deg og styrearmen. Prøv aldri å overmanne Segway PT sin fartsbegrenser. Ved å bruke makt når du lener deg eller dytter styrearmen fremover, kan du overbelaste Segway PT sin motor, noe som igjen kan resultere i fall og potensiell skade på føreren. En av måtene Segway PT varsler deg når du er i fare for å falle, er ved å riste i styrearmen og lage varsellyder. Dette er en advarsel i form av at styret vibrerer. Vibrasjonen vil oppstå hvis du krever for mye strømbruk av din Segway PT, kjører baklengs i for høyt tempo, eller prøver å gå på maskinen når den ikke er i balanse. Hvis vibrasjonen oppstår mens du kjører, brems ned. Hvis vibrasjonen vedvarer, vennligst stopp og gå rolig av maskinen. Hvis vibrasjonen oppstår mens du har stoppet eller sitter fast, gå fort, men kontrollert av maskinen. Hvis Segway PT oppdager en feil i en av sine sentrale komponenter, eller hvis et av batteriene er redusert, vil maskinen skrus av. Hvis dette oppstår, vil farten på Segway PT automatisk reduseres, og man vil deretter kjenne vibrasjon i styret, se balanseindikatorlysene, en smiley med en lei seg munn på displayet og høre en varsellyd. Deretter har du rundt 10 sekunder på deg til å stoppe kontrollert og komme deg av maskinen. Etter 10 sekunder vil Segway PT nemlig skru seg av så fort den står stille. Gå ikke på Segway PT før du har lokalisert og fikset årsaken til at maskinen har skrudd seg av. Vær oppmerksom på at ikke hvert eneste sikkerhetsproblem utløser en varsel. Unngå glatte overflater og hindringer som kan resultere i balansetap og eventuelle fall. Du vil skli hvis Segway PT mister traksjon, noe som potensielt kan føre til at du mister kontrollen og til slutt faller. Brå manøvrering og kjøring over glatte flater, løse gjenstander og materiale eller bratte veier kan føre til at Segway PT mister traksjon. Hvis Segway PT sine hjul møter på en hindring som forstyrrer, kan dette resultere i fall. Unngå hull, fortauskanter, trappetrinn, avsatser og andre hindringer, og unngå å kjøre over flater der bunnen av Segway PT kan treffe og skrape borti objekter på bakken. Når du kjører din Segway PT, er du ansvarlig for å holde side-til-side-balanse ved å lene deg inn i svinger og holde styrearmen vertikal når du kjører på ujevnt terreng. Hvis du utilsiktet svinger eller kjører utenfor med et av hjulene fra en fortauskant, kan du miste kontroll og falle. Unngå å kjøre ned bratte bakker. Unngå å svinge mens du kjører baklengs.
Ettersom Segway PT har en svingradius på null, må du sjelden, om noen gang, kjøre bakover. Hold deg i midten av smale fortau og sørg for at ett av hjulene ikke faller av fortauskanten. Vær løs og fleksibel i beina med forsiktig bøyde knær når du kjører. Hold begge hendene godt fast på håndtaket og ha alltid begge føttene plassert på mattene. Hold kroppen avslappet og rett med styrearmen. For å forberede deg på din første kjøretur med en Segway PT, velg et område med fast underlag uten hindre. Velg en oppsynsperson som har sett denne videoen med deg, og som har lest manualen til å hjelpe deg med å bistå med instruksjoner. Ha på deg en godkjent sikkerhetshjelm som sitter godt og er justert etter ditt hode. Følg installasjonen på displayet som er festet øverst på styrearmen. Juster styret til høyden av albuene dine. Dermed vil den ende opp nær den rette høyden når du står på maskinen. Deretter flytter du Segway PT til området du vil kjøre på. Skru på Segway PT ved å trykke på standby-knappen. Du vil dermed høre en lyd, og balanseindikatorlyset vil lyse opp for å indikere at strømmen er på og at Segway PT er i standby-modus. Vær sikker på at nybegynnerinnstillingene er aktivert ved å bekrefte at et skilpadde-ikon vises på displayet. Segway PT leveres med nybegynnerinnstillinger som fabrikkinnstillinger. Kjør ikke Segway PT før nybegynnerinnstillingene er aktivert og skilpadde-ikonet vises. Sentrer håndtaket og juster plattformen du står på. Hvis noen av de fire ytre balanseindikatorlysene er røde, vend styrearmen i den retningen lysene peker. Når Segway PT er klar for balansemodus, vil du kunne se dette i indikatorlyset i midten, som vil vise grønt. Din oppsynsperson bør deretter holde i din Segway PT for å passe på at den ikke beveger seg. Nå er du klar til å gå på. Hold fast i styrearmen med begge hender. Plasser én fot på matten. Segwayen vil gå inn i en balansemodus så fort du legger vekt på matten. Når du er i balansemodus, vil displayet vise et ansikt som smiler, og de fire ytre balanseindikatorlysene roterer og lyser grønt. Legg sakte vekten din over på foten på matten. Unngå å bevege på styrearmen når du går på. Segway PT vil bevege seg hvis du dytter, beveger eller lener deg på styrearmen. Vær forberedt. Noen personer vugger frem og tilbake, utilsiktet, når du for første gang går på Segway PT. Hold deg rolig og avslappet. Se fremover. Hvis du føler deg ute av balanse, gå av Segway PT og ta en pause før du igjen prøver å gå på. Len deg rolig fremover og føl at Segway PT beveger seg fremover. Len deg deretter tilbake igjen og føl at den bremser ned og stopper opp. Gjenta dette et par ganger. Se bak deg og len deg deretter bakover og føl at Segway PT rygger. Deretter, len deg fremover igjen slik at den bremser ned og stopper. Øv på å bevege deg fremover og bakover i sakte fart, helt til du føler deg komfortabel og kan bevege deg, starte og stoppe i en jevn rytme. Bruk hoftene for å stoppe kontrollert. Når du først har stoppet, fordel vekten din over hjulene slik at du holder deg rolig. Øv på å stoppe flere ganger. Stopp aldri brått eller på en glatt overflate eller ved å dra i styrearmen. Dette vil føre til fall og potensiell skade på føreren. Segway PT svinger i den retningen du drar styrearmen. Du svinger Segway PT ved å dra styrearmen til venstre eller høyre. Øv først på å styre mens du står rolig. Dra styrearmen rolig til en av sidene. Segway PT vil rotere på stedet. Så fort du er komfortabel med å kjøre fremover, bakover og rotere på stedet, kan du forsiktig prøve å svinge mens du kjører fremover. Hold knærne forsiktig bøyd og len deg i den retningen du vil svinge. Hold kroppen rett med styrearmen. Husk å unngå å svinge mens du kjører bakover. Dette kan føre til at du mister balansen. Når du er klar for å gå av Segway PT for første gang, bør din oppsynsperson holde styrearmen. Hold Segway PT rolig ved å holde vekten din over hjulene. Gå rolig av Segway PT med én fot av gangen, uten å lene deg bakover eller til en av sidene. Unngå å bevege på styrearmen når du går av. Segway PT vil bevege seg hvis du drar, beveger på eller lener deg på styrearmen. Det kan hende det vil være enklere å kun holde én hånd på styrearmen mens du går av. Aldri gi slipp på din Segway PT når den er i balansemodus.
Hvis du gjør dette, vil Segway PT rulle fremover, noe som igjen kan føre til skade på deg, mennesker og områder rundt deg. Segway PT inneholder en sikkerhetsfunksjon i tilfelle du må gå fra din Segway PT utilsiktet. Sikkerhetsfunksjonen inkluderer en hørbar alarm og en sperre i motoren for å hindre at andre bruker din Segway PT. Sikkerhetsfunksjonen er ment til å brukes når du befinner deg i nærheten av Segway PT og kan høre alarmen. Dermed er det viktig å sette Segway PT på et sikkert, låst sted når du ikke bruker den. Trykk på sikkerhetsknappen og se etter en lås i displayet for å aktivere sikkerhetsfunksjonen. Trykk på knappen igjen for å deaktivere sikkerhetsfunksjonen. Skru av strømmen på Segway PT ved å trykke og holde standby-knappen i 2 sekunder. Displayet vil vise et sovende ansikt, og du vil høre en lyd når den skrur seg av. Du er nødt til å bli kjent med din Segway PT før du prøver å kjøre den utenfor området du øver på. Desto mer du øver, jo tryggere blir du når du flytter deg til nye områder. Bruk nybegynnerinnstillingene og kjør i områder uten hindringer og forstyrrende elementer, helt til du er komfortabel med din Segway PT. Øv på nybegynnernivå helt til du kan stige på, kjøre framover, bakover, snu, stoppe og gå av med samme presisjon og selvtillit som når du går. Segway PT er lagd for å kompensere for ujevnt terreng. Når du kjører over ujevnt terreng, hold styrearmen rettet mot den retningen du vil bevege deg, og tillat plattformen du står på å følge konturen av bakken. Hold styrearmen vertikalt for å bevege deg rett frem. Du kan etter hvert som du øver lære deg å kjøre over mange forskjellige typer terreng, så lenge du holder deg unna glatte overflater, løse materialer, bratte bakker og hindre. Kjør alltid sakte og forsiktig over ukjent terreng. Din Segway PT kan bli løftet opp eller ned trapper eller fortauskanter, men aldri prøv å kjøre opp eller ned disse. Dette kan føre til skade. Gå av og sørg for at Segway PT er i førerløs balansemodus for å flytte din Segway PT. Før forsiktig din Segway PT slik at den står rett med trappen eller fortauskanten. Stå alltid ovenfor Segway PT med ansiktet vendt forover mot styrearmen. Før forsiktig Segway PT opp eller ned et skritt av gangen. Vi vet at dine venner, familie og naboer har lyst til å prøve din Segway PT, men husk at det er ditt ansvar at de er trygge hvis du lar dem kjøre. Dette er tingene du må huske på før noen kjører en Segway PT. Føreren skal alltid ha på seg hjelm. Vær sikker på at nybegynnerinnstillingene er aktivert. Husk alltid å holde styrearmen når nye førere går på Segway PT. Hold deg innenfor en armlengde av den nye føreren, slik at du kan holde fast styrearmen og kontrollere Segway PT. Mange vil få lyst til å prøve din Segway PT, men du bør ikke la dem få prøve før du føler deg sikker på at du kan gi dem en trygg og fornøyelig opplevelse. Selv om det mest sannsynlig ikke vil ta deg lang tid før du er selvsikker og trygg på din Segway PT, må du huske at det er farer involvert. Kjør forsiktig og kontrollert, i en hastighet som er trygg for deg og de rundt deg. Vær alltid forberedt på å kunne stoppe. Respekter fotgjengere. Hvis du kjører ansvarlig og følger retningslinjene i denne videoen og i annet brukermateriale, vil du få en fornøyelig, trygg og morsom kjøreopplevelse med din Segway PT.